Ok, jeg har bedt for Linn. Det har blitt bedre. Hva som skjedde I går? Jeg har fått overbelastning. Jeg har vært på legevakta. Ok, jeg har vært på legevakta og fått overbelastning. Da ber jeg for andre gang. I Jesu Kristi navn, all smerte. Forsvinn, muskler, mykne opp. Sener, mykne opp nå. I Jesu navn, slitt taket. 100%. Kjenn etter. Det borte? Det borte? Herregud! Okay. Andre? Nice! Det var bedre. Ok, at det Hva det som har skjedd? Kortryggen bare et smerte I mange år. Ok. Så det, ja. Kan du bøye deg ned? Nå? Ja. Ok. Stanser, så der klarer du sikkert. Så all smerte forsvinner I isoklistene fra kortryggen. Jeg taler til muskler, sener, ligamenter, skivene, ryggvirvlene, bli intakt. Nå I Jesu Kristi navn av ferhet, rett og slett 100%. Alt smerte går. Se med det. Her borte. Kønder du? Det løsner. Det ikke helt borte. Ok, 100% løsne opp. Jeg takker deg, Jesus, for det som skjer. At du kjenner at dette løsner I hele kroppen og I ryggen. Og jeg ber om at det aldri mer skal komme tilbake, at ryggen skal bli sterk I et land. Ja, sånn bra. Det borte. Kønter du? Det kult. Woo! Så det korsryggen og hoftene som vonde. Så I Jesu Kristi navn så befaler jeg all smerte I hoftene, korsryggen og slipp taket nå, 100%. 100%. Yes. La det gå. Nå. Det borte? Mye bedre. La det bli 100%. Gå. All smerte gå. Slipp taket. Kjenn etter. Herlig. Det bra. Noen flere? I Jesu Kristi navn så befaler jeg strekken og forsvinner. Slipp taket nå I Jesu navn. Så bra.
Okej. Okay. Miriam, är du redo? Har du fått en ny rekord? Har du lyst til å legge hånda der? Og så sier du... Og så sier du smerte, eller stør det, forsvinn. Viktig. Få med deg det. Fyll, fyll! Kjenn etter. Det er bedre. I love you! Alvin? Alvin? Ok, gi Jesu Kristi navn, så befaler jeg forkjølelse og forsvinne. Det renses opp nå, i Jesu navn. Kjenner du? Jeg fortsatt her? Ok. 100% rens opp i nesene, i slimmene og i halsen, i all såret, forsvinn i Jesu navn. Det lettere å puste nå, for det ikke er det ikke. Ok, 100%. En gang til. Fullstendig helbredes i Jesu navn. Var det ikke død? Hva er det? Har det blitt bedre? Og etter at du tok på knene mitt, så kjente vi henne. Det var akkurat som det var noe som bevegte seg inn i knene ditt. Det var ikke det. Det var ikke det. Det var ikke det. Det var ikke det. Fantastisk. I don't have